Dette er Li kirkegård i Skien. Den er fredet, blant annet fordi Henrik Ibsens foreldre er begravet her. Vi fant graven vi lette etter. Graven til en mann som nå er ukjent av de fleste, men som mer enn noen annen har preget nye tids norsk kirkehistorie. En bospredikant som skapte en av de kraftigste rystelser i åndslivet på 1800-tallet, og som var et forbilde til Ibsens skuespill Brann. Gustav Lammers var sogneprest, stortingsmann, ordfører, maler, arkitekt og redskapet til en av de mektigste vekkelser i vårt land. Han startet Indremisjonen, bygget landets første bedehus og var landets første frikirkeforstander i den frie apostoliske menighet i Skien, som han startet i 1856. Jeg står her ved graven sammen med Jan Terje Hansen. Som sogneprest i Langesund har han satt seg godt inn i Lammers betydning for norsk kristenliv, og vil være vår guide i dette programmet. Faktisk som på pinse da, ja. At mens de var samlet og dørene var lukket, så kom det en vind. Jaha. Og blåste gjennom forsamlingen, altså ikke noe fysisk vind, men en rett og slett sånn pinsedagsvind. Ja. Det står jo det som et veldig fremfarende vær kom om. Ja, ja, ja. Og her møter vi igjen sognepresten og spør hvorfor han ble så interessert i Lammers. Ja, jeg visste ikke så mye om Lammers, men i 2005 da skulle jeg skrive historien til Langesund kirke, ja, som kirkested, 250 år. Og da kom jeg borti Lammers. Han hadde vært her i 13 år i Bamble og Langesund, og det jeg leste var veldig spennende. Han var jo veldig engasjert når han var her. Han var ordfører, han var sjef i skolestyret, han var arkitekt, han malet. Han gjorde veldig inntrykk. Men det skjedde ikke noe åndelig gjennombrudd mens han var i Bamble og Langesund. Det står faktisk det at han var vel verdslig. Og han liksom tok på seg så mange ting at det var ikke noe åndelig gjennombrudd her. Nei, jeg har jo lest at han blant annet hadde kortspill på prestegården. Du ble kanskje regnet som verslig de dager. Ja, han vanket i disse kretsene her med Vrikt og Høy og disse her. Og de hadde sine kvelder, de hadde dans og de drakk med måte. Ja. Og de spilte kort. Og han sier selv at han var nok alt for verslig når han var her disse 13 årene. Ja. Så det var i tiden etter det, når han kom til Skien, at det hele startet. Og han ble jo vekkelsespresten framfor noen her i Norge. Og da måtte jeg jo sette meg inn i dette her da, med Lammers. Og da så jeg jo det som skjedde. Det var jo så interessant. Og jeg tenkte, det er nesten ikke mulig. Går det an? Og det gjorde det. Og han er opphavsmann til veldig mye her i dette land. Og han var også stortingsrepresentant? Ja, han var satt på Bratsberg Amt, som det het den gangen. Han satt i to perioder, og han var med på først å oppheve konventikkelplakaten, som gjorde at ingen andre enn presten hadde lov til å si noe. Det var jo den som hadde arrestert Hans Nilsen Hauge. Ja. Det var jo den artikkelen, den loven. Og Hauge klarte jo ikke å tilstille da, fordi at han hadde jo opplevd så kraftig saker med Gud at det var ikke en prest eller biskop som klarte å få han til å tilstille. Men konsekvensen var da at da brøt han den konventikkelplakaten, den loven, og ble dermed arrestert og satt i fengsel i 10 år. Ja, tenk. Mm. Og så innførte han dissenterloven. Nei, det var ikke lov å etablere andre kirkesamfunn enn den evangeliske lutherske kirke her i Norge. Og derfor så, når Lammers da etablerte den første frikirke i Norge, så var det ingen andre, det var bare bevegelser. Altså sånn som Haugebevegelsen, Herren Huteren og sånn, men det var ingen
forsamlinger som hadde... Ja, for det var forbudt det da. Det var forbudt, ja. Og ikke lov. Ja. Men han var så forutseende at han sa, tenkte at sånn går det ikke an å ha det. Du kan ikke binde folks samvittighet. Du kan ikke styre sånn over folks sjeler. Du må ha en form for frihet, også på det religiøse området. Ja. Så han var jo langt før sin tid, vet du. Ja. Så det greide han å få igjennom. Han satt som leder i kirkekomiteen og fikk ordnet dette her, og det var jo greit for han selv da, som ble den som stiftet den første menighet. Ja. Så det hadde han selv lagt grunnen for som stortingsmann noen år tidligere. Men bare den jobben der på Stortinget, å få de to tingene, ja. Det er bare det plasserer han jo høyt opp i kirkehistorien. Ja, bare det, og det var en svær jobb han gjorde der, fordi at det var full strid i det norske Storting. Ja. Og i kirkekomiteen så var det 4-3, og Lammers måtte bruke, står det, alle sine overtalelsesevner for å få dette gjennom i Stortinget, så det er han vi kan takke for det. Han var jo en kjent personlighet i sin tid, for eksempel Henrik Wergeland skriver om han i forbindelse med jødeparagrafen, at han prøvde jo, Lammers prøvde jo å oppheve den. Ja, sammen med en del andre prester. Han så jo det over til at dette var helt feil. Ja. Men det var ikke lett. Ikke lett, men det var jo Henrik Ibsen som var en personlig venn av Lammers. Oh, ja. Og det skriver han selv også, Ibsen, at han kjente Lammers personlig, skriver han. Så vi er midt inne i den dypeste av Norges historie her nå, ja, når vi snakker om Ibsen og Lammers og alt Henrik det som skjedde. Wergeland. Henrik Wergeland og sånn. Ja. Så, og det har jo formet det Norge vi ser i dag. Det er det som skjedde der på midten 1800-tallet. Nettopp. Mm. Tårnet på den gamle Langesund kirke fra 1755, det var så dårlig, og Lammers tegnet et nytt tårn til kirken. Ja. Og ved siden av her så bygde den den første skole i Bamble, den heter Langesund Almueskole. Og han var jo første ordfører i Bamble. Og så på toppen av det hele så ble han formann i skolestyret. Og han jobba veldig for at gutter og jenter skulle gå på skolen, og det var ikke lett. Og det står at så mye som 100 elever var det vanskelig å få på skolen, fordi at foreldrene så ingen mening i at de gikk på skolen. Og Lammers var meget streng, og han formante de sterkt til å sende barna på skolen. Så det var ikke skoleplikt i de dager? Jo, det var jo egentlig det, men de prøvde å komme unna da. Ja, de ville heller ha de med seg ut og fiske, eller i skogen, eller på jordene, eller et annet. De så det som ubrukelig å tilegne seg kunnskap. Ja. Så han var veldig engasjert i Bamle-tida, helt at det går an å være så engasjert på alle felt. Men så fikk han heller ikke noe åndelig gjennombrudd da. Det ble mest verdslig jobb og sånn han hadde her. Lammers er jo et spesielt navn. Kan du fortelle litt om hans bakgrunn? Lammers er født med dansk far og norsk mor. Faren var generalmajor, høyt oppe i det militære, på samme måte som farfaren var. Han var tysk. Moren var fra Trøndelag og en av de høye slektene der oppe. Og han begynte å studere teologi i Oslo, og ble fort kjent som en meget intellektuell og dyktig kar. Så fikk han sin første prestestilling i Trondheim, på mammas hjemsted, hospitalkirken der oppe. Og der var han i 8 år, og da sier biskop Bugge at han benyttet seg mye av Lammers. Og fru Bugge skriver i sine memoarer at det har kommet en prest til Trondheim som er så begavet og har så store talegaver, og at min mann, biskop Bugge, bruker ham og har stor nytte av ham, står det. Han var jo en folketaler. Ja. Det var jo noen som sa at Lammers var Norges største folketaler på sin tid. Ja, ja. Og så ved en anledning der han hadde trollbundet forsamlingen, så sier biskop fru Bugge, Lammers, mener du også inni deg det du sier? Ja, ja. Og den setningen hadde fulgt Lammers hele livet. Ja. Mener jeg det? Eller er det bare noe jeg sier? Ja.
Nå skal vi til neste punkt i historien om Lammers, og det i Bamble kirke. Ja, han tegnet jo og nesten bygde med sine egne hender Bamble kirke, en av Norges første nygotiske kirker. Hvorfor er denne kirken her interessant? Nei, dette er Lammers egen kirke som han tegnet som arkitekt, og han var med å bygge med sine egne hender, og det er en av Norges første nygotiske kirker. Ja. Så den er interessant også historisk av den grunn. Ja. Men han var jo først i den gamle steinkirken som ligger rett bare 150 meter herfra, og da syntes han den ble for liten, og den begynte å bli dårlig, og det var snakk om å restaurere den, men da sier Lammers med sine arkitektoniske evner at jeg tegner like godt en ny. Og så han bare tegnet han ikke, men han malte jo da, så du ser jo hele veien her at alt dette har jo han malt. Nettopp. Så han var jo en stor maler. Ja, riktig. Og det fortelles at på et gitt punkt i livet hans, så vurderte han, skal jeg være maler, eller skal jeg være prest? Nei, det maleriet vi ser her på alterveggen, det er Moses som får de 10 bud, og det er altså loven. Og i sin tid her i Bamble, så ble nok Lammers mest kjent for at han var en botspredikant, og var sterk på det med loven. Men evangeliets mildhet savnet de her i Bamble. Det går historier om en gang han kom gående, så var det noen som kom og de var fulle. Og da tok en brennvinskanna deres og knuste. Og sa at sånn ville han ikke ha noe av. Så han var ganske streng, og med disse skolebarna som jeg nevnte, som ikke ville gå på skolen, så var han ganske tøff. Han tok foreldrene ganske kraftig og sa at de skulle sende barna. Så når det står i Kallsboka i Langesund, der står det skrevet om Lammers når han slutter, så står det at Lammers med sitt koleriske sinn kommer kanskje ikke til å bli savnet i Bamble. Så det er jo interessant da. Så han var veldig streng, og han var veldig dyktig, og han var veldig flink arkitekt og alt det han gjorde. Men han fikk ikke noe gjennomslag for evangeliet her i Bamble, men det skulle komme siden. Men han malte et maleri til. Ja, og på det andre bildet så ser vi Jesus i Getsemane. Og her ønsker Lammers å fremstille evangeliet og kjærligheten og han som ga sitt liv for oss. Og vi ser også nattverkkalken. Det fikk ikke Lammers helt fram i Bamble. Han trengte den hellige ånds inspirasjon, noe han ikke fikk her. Og derfor så sier de om Lammers i Bamble at han var for streng og for lite mild. Men denne godhet og mildhet og evangeliets kraft, det kom kanskje da først når han kom til Skien og fikk oppleve det han fikk oppleve der oppe. Ved siden av kirkens hovedrom med alteret finnes et sakristi som er som et lite minimuseum tilegnet kirkebyggeren Gustav Lammers, med et portrettmaleri, gamle bibler, bøker og stoler fra tiden da Lammers var prest her i Bamble kirke. Rett utenfor kirken finner vi Bamble kulturminnepark. Her ligger ruinene av Olavskirken, en steinkirke fra før 1150. Kirken har sannsynligvis vært ca. 4 meter lengre enn hva ruinene viser i dag, og i så fall var den Telemarks største steinkirke i eldre tid. Da var den sannsynligvis hovedkirken i Grenland, en slags fylkeskirke med høy status i området. Kirken var brukt helt fram til 1846, og Lammers var den siste prest som virket her, før han bygget kirken vi nettopp har besøkt. I denne kirke ble utsendinger til Riksforsamlingen i 1814 valgt. Lammers holdt gudstjenestene sine i 8 år da. Det var jo det, og så begynte han å tegne og bestemme at her må vi få til noe annet. Så da ble det fart i sakene, for han var en handlingens mann, det skal sies. Her finner vi blant annet et lektorium, et lite rom, som i dag kalles Maria Kapelle. Ja, nå sitter vi inne i Olavskirken i Bamble,
Her hadde Lammers gudstjenester de første 8 åra som han var her. Og den ble bygd allerede i 1150, en av Norges eldste kirker. Og det var kirken for et svært område, helt fra Kragerø og helt til Larvik. Og den begynte å bli ganske dårlig etter hvert. Den begynte rett og slett å bli farlig. Steinene begynte å dette ned. Og da begynte Lammers med å planlegge og tegne den nye kirken som står 100 meter bortafor her. Men grunnen til at denne ble bygd akkurat her, det er at Olav den Hellige var her. Han kom i land inn i fjorden her og gikk med mennene sine hit og hadde gudstjeneste her, hadde messe her. Og det huska folk, og derfor så ble kirken lagt her. Så her er vi på det eldste og helligste som nesten finnes i landet. Og hit kom Lammers. Lammers var en tur i Roma og så på de katolske byggverka og ruinene. Og da sendte han beskjed til Norge: stopp rivingen av denne kirken, fordi at vi må ta vare på historien. Og derfor så ble rivingen avbrutt på midten. Og så hadde ikke han sendt den beskjeden, så hadde det ikke vært noe igjen her. De begynte å rive fordi den var farlig, og grunnmuren til Bamble kirke som Lammers tegna, det er fra steiner herfra. Og også mange steiner fra den gamle kirken er steiner til låver og hus rundt forbi Bamble. Folk kom her og hentet steiner. De hadde ikke sansen for kanskje akkurat det den gangen da. Men heldigvis så sendte Lammers beskjed: stopp riving. Våren 1849 ble Lammers innsatt som sokneprest i Skien. Ikke lenge etter begynte der å gå en åndelig stormtid over byen, og derfra utover videre kretse, skriver skiensmann Henrik Ibsen til sin søster Hedvig, som var en sentral skikkelse i vekkelsen. Kirken, som lå her på dette torvet i Skien sentrum, ble ødelagt under brybrannen 1886. Det store bygget til venstre her er oppført der Stockmannsgården lå, hvor Henrik Ibsen ble født. Og i bakgrunnen ser vi glimt av Ibsenparken og dagens kirke i Skien med sine to tårn. Uten manuskript svingte Lammers åndens sverd med en profets nidkjærhet hver søndag i en overfylt kirke, og hele byen ble berørt. Skien ble som en Sion, der folk kom fra alle kanter for å oppleve vekkelsen. Selv den kjente C.O. Rosenius kom hele veien fra Stockholm. Vi la vår guide sokneprest Hansen fortelle. Ja, da brøt vekkelsen løs, som vi aldri har sett før i dette land. Det var 5-6 år som var helt spesielle. Og det er jo en del øyenvitneberetninger om hva som skjedde. Og det er veldig interessant. Da sa jo de i Prestebladet at Skien er et Sion som alle reiser til. Alle danselokaler var stengt, all alkoholservering, det var jo hele byen var jo preget av vekkelsen. Og det sto også i lokalavisen at det folk snakker om på gata overalt, det er åndelige spørsmål. Så hele byen var preget av Lammersvekkelsen, og det var jo en sånn tilstrømning til kirken at det var jo hundrevis som ikke kom inn. Og kirken rommet mange, det var jo flere gallerier, og de var pakka full. Og da var det vel sånn, hva han sa da, så sa de til hverandre, nå sa han det, og nå sa han det, og folk begynte jo å komme fra hele landet etter hvert. Og for å høre dette Herrens stormvær tale ut av veggen over alteret var talerstolen, ja. Og der sto han uten manuskript og ledet ånden. Og en av de vi har mest beretninger fra, det er en som heter Ole Langeland. Og han var til stede, og han sier at første gang han hørte Lammers tale, ja, da ble han så grepet at han ba en bønn om at han måtte få leve til neste møte Lammers hadde. Og på det møtet så omvendte han seg som bare unggutten, og han ble lekpredikant og levde til han var 103 år. Og han forteller en del om hva som skjedde. En av de tingene, det var faktisk som på pinse da, ja, at mens de var samlet og dørene var lukket, så kom det en vind.
og blåste gjennom forsamlingen, altså ikke noe fysisk vind, men en rett og slett sånn pinsedagsvind. Det står jo det som et veldig fremfarende vær, kom ja. Ånden, de opplevde det her, kom som et vær og ja. Blåste gjennom forsamlingen. Og folk kom i stor syndenød, og det sies jo også om Lammers da, at han talte rett inn i hjertene på folk, og folk tenkte at det kjenner han meg. Han snakker jo om mitt liv. Altså, han var hele tiden en botspredikant, ja. Det var han også i Bamble. Men etter at den hellige ånden fylte han på en spesiell måte her i Skien, så ble han også en varm evangelisk forkynner som fikk fram Jesu nåde og Jesu kjærlighet. Kan vi si at det var noe av en pinsebevegelse i, nå tenker jeg, i bibelsk betydning? Ja, dette har jo ikke helt historien skjønt da. Nei. Men med vår historiske opplysning nå, ja. Så ser vi jo at det som skjedde i Azusa Street i 1906 og 1907, det er nok noe av det samme som skjedde her. Fordi, bare 50 år før i Skien og Gjerpen. For her, vi kan lese at de hadde syner, åpenbaringer, de fikk profetiske ord, det skjedde tegn under. Bruk av nådegaver. Nådegaver. Det som skjedde i Azusa Street og med pinsevennene, noe slikt må ha skjedd her. Og er det grunnlag for å si at vi vet ikke om noe større vekkelse? I Norge? Nei. Enn det som var her i Skien? Nei. Du kan si Hauge startet jo en bevegelse, og den også var jo mektig og spredte seg på alle måter. Og Lammers var jo inspirert av Hauge, og når han, det ble opphevet den der dissente, eller konventikkelplakaten og dissenteloven kom og sånn, så brukte han Hauge, står det i papirene i Stortinget, for å få forandret dette. Lammers var veldig glad i Hauge, men som vekk sånn som vi tenker på 1900-tall og i England og rundt forbi verden da, så er nok Lammersvekkelsen det største vi har hatt i landet. Når det gjelder liksom en sånn åndelig oppvåkning og vekkelse der folk ble frelst i skarer. Det står jo, de ble jo frelst i hundrevis i skarer. Og det skjedde her i Skien da, i Skien kirke med Lammers. Men det vi fikk oppleve i Skien de 5-6 årene, det er virkelig kirkehistorie. Og det er Azusa Street, og det er pinsebevegelsen på sitt beste. Det var heavy saker altså, og vi skulle gjerne vært i Skien kirke på en av disse gudstjenestene. Det skulle vi vært. Ja. Ja da. Når det gjelder Lammers virke i Skien, kom vi ikke utenom det som skjedde her, på Grine i går, ved Rising i Gjerpen. En nabogård til Venstre, for også Ibsens familie, bodde i en periode. Presten, som tidligere var mest kjent som stortingsmann, kunstmaler og en noe lovisk forkynner, hvorfor ble han redskap til denne kraftige åndsutytelse som pågikk i over 7 år, og som ikke bare berørte byen Skien, men fikk ringvirkninger over hele Skandinavia? Vi spør Lammers-historikeren, sogneprest Jan Terje Hansen. Hvorfor har du tatt oss med hit på dette stedet? Nei, du vet, det har med denne Ekstorm-familien som det blir skrevet mye om når det gjelder Lammers-vekkelsen. Ja. Og de er jo litt sånn myteomspunne, og folk har liksom ikke fått helt tak i de. Men det var her Lammers hentet sin inspirasjon, og det var her det skjedde som gjorde den til selveste vekkelsespresten. Jeg har også hørt at det var mye bønnemøter her. Her var det mye bønnemøter, og fru Lammers skal ved en anledning ha sagt at må du nøtte så mye på bønnemøter her på Grini, på gården, til Ekstorm-familien. Ja. Og da har Lammert sagt at det var helt nødvendig for hans tjeneste, for her hentet han inspirasjon. Og det som er litt interessant, det er jo at her på gården så hadde de ikke bare bønnemøter og samlinger og bibellesninger, men de hadde bønnenetter. Lammert kom ofte ikke hjem for langt ut på natt. Og da hadde ånden falt, og da hadde mye skjedd. Så den gården er jo kjempegammel da, og var i sin tid under den katolske kirke, og eide store deler av området her, og det var en fornem familie, denne Ekstorm-familien. Men mannen døde da, det er Alison Ekstorm. Og hva han gjorde for noe? Nei, han var jo gårdbruker, han var jo storbruker, og de var jo, tok jo del i det sosiale livet i Skien. Upper class, som man sier, og det var mye festligheter og mye dans og sånn.
Og så var de av de første som ble møtt av vekkelsen når Lammers kom hjem fra Tyskland og han hadde fått noe nytt. Ja. Så var de, noen av de første som ble truffet av dette nye da. Og det forandret deres liv totalt. Det må vi høre mer om. Ja. Vi skal gå inn i huset her, ja, og ja. Du forteller. Du kan fortelle oss mer om hva som skjedde her. Ja, det jo mange som lurer på denne totale forvandlingen med Lammers. Hva skjedde? Han var jo så begavet, og han hadde jo så mye talenter og sånn, men det skjedde jo ikke noe i Bamble, noe åndelig. Så kommer han til Skien, og så begynner kanskje Norges største vekkelse. Og det jo mange som har lurt veldig på det, og det skrevet bøker opp og ned om hva som skjedde. Og noe av løsningen tror jeg ligger her. Jaha. Her vi sitter nå. På gården Grini i Gjerpen. Her var Lammers mye. Og her bodde disse ekstormske søstrene og mora. De som det har blitt snakket så mye om. Og alt tyder på at mye av inspirasjonen hentet han her. Disse søstrene, hvor mange var det? Tre, fire? Nei, det var mamma Allison, og så var det fire søstre. Det var Allison, den ene, og så var det Pauline, Hanna og Elise. Ja. Og så hadde de en vannfør bror som heter Didrik. Og de var, det var jo en stor gård, og de var av sosieteten i Skien, og de deltok i festligheter og dans og moro og drikk og spill og fest. De kom på møte med Lammers og ble totalt fjetret og ga seg over til vekkelsen. Hørte Lammers på innsettelsen og ble helt forandret. Ja. Det var jo ingen som kjente det igjen. De skjønte jo ingenting hva skjedde med denne familien. Til Lammers møtte denne Johannes Gossner i Tyskland. Ja. Og der fikk han impulser som gjorde at det vokste en lengsel inn. Etter å oppleve mer av dette åndelige, få et åndelig gjennombrudd. Hvilken åndelig bakgrunn hadde han, Gossner, tror du? Ja, han hadde stått i store vekkelser i Russland. Oh. Og var utvist fra Russland. Nei. Utvist av russiske myndigheter, og hadde bosatt seg i Tyskland. Han var en skikkelig sånn vekkelsespredikant, og han fikk Lammers kontakten, og da fødtes mye av denne lengselen etter å gjøre noe annet enn det han hadde gjort i Bamble. Ja. Ingef Thiesen var en kjent forsker innen frikirkelig historie. Og her forteller han om hvordan Lammers besøk på kontinentet i Europa fikk betydning for vekkelsen i Skien. Så jeg kan skjønne, når jeg har studert Lammers nok så nøye, så når han fikk høre om de store vekkelsene som har brutt ut, både blant de tysktalende og den fransktalende delen av Schweiz, da bestemte han for å søke permisjon et halvt år og reise ned dit. Jaha. Og det han så hørte da, det tente troen i han på vekkelse, tente nøden for sjelenes frelse, og det han så, det var han, og så abonderte han på deres skrifter, da, et månedsskrift, hvor det stadig nye stykker som handler om vekkelse, og som handler om hvor vekkelsen var brutt ut. De skriftene holdt han i flere år. Det var ned på kontinentet? Ned på kontinentet, ja. Ja. Og blant annet på grunn av mine studier av Lammers og vekkelsene, så har jeg vært veldig interessert i å komme til de stedene hvor vekkelsen var sterk den gangen. Jeg har selv besøkt disse stedene, og undersøkt hvordan det åndelige livet er i dag, og stilt spørsmål om hvordan det begynte og sånn. Og jeg skjønner godt da at når Lammers kom nettopp opp i det miljøet der, at det var med å forandre hele hans syn på forkynnelse, og hans måte og hans nød for at det som skjedde på sånne steder som Frankrike, som egentlig var nok så sekularisert allerede da, som slo over på italiensk side, som slo over på Schweiz, som slo over på Sydøst-Tyskland og den østre delen av Vest-Tyskland, for å si det, sånn som det er i dag. Og Belgia, alt dette var jo med og preget han, og at kan dette skje der, så kan det skje i Norge, så han ble målbevist at det er det han må oppleve.
det var jo en, i norske forhold var det en veldig vekkelse som gikk over Skien og omegn. Ja, du har jo til og med slips på det her. Jeg vet ikke om det er Lammers som er øverst der, eller i hvert fall Fransen kjenner jeg igjen her. Jo da, det er Lammers først. Det er det, ja. Ja. I prestekjole. Oi, ja. Og det er et bilde fra den tiden. Ja. Lammers etter han har vært, opplevd vekkelsen der nede. Mm. Så bestemte han seg for ikke bare å forkynne Guds ord, men han gikk fra hus til hus og husbrøk i full prestekjole og ba folk om unnsett til Gud. I Skien? Ja. Ja, vel. Så det er egentlig en tegning fra den tiden. Da han gikk fra dør til dør og ba folk komme seg. Det som skjedde i Azusa Street, ja, og med pinsevennene, ja, noe slikt, ja, må ha skjedd her, ja, med denne familien Ekstorm. Mm. Og Lammers kom hit så ofte han kunne for å få del i dette. Det var her han hentet sin inspirasjon. De hadde møter her, og så gikk han ned i Skien kirke og hadde sine gudstjenester, og så falt ånden. Ja. Så falt ånden over forsamlingen. Ja. Men jeg tror at noe av det Lammers opplevde oppe på Grinegården, det tok han med seg ned i kirken. Og der satt jo disse nære vennene hans og ba. De satt jo ba under hele gudstjenesten. Og så kom åndens nærvær også over Skien kirke, og ting begynte å skje. Og folk blir jo frelst i hundrevis. Vi må huske at det bodde ikke mer enn 4000 mennesker i Skien den gangen. Så vi tenker at det var en sånn storby som nå. Men den var ikke så stor, men den var med på å prege hele landet, åndelig sett. Ryktene gikk over hele landet. Og dette var jo helt ukjent. Dette var helt fullstendig ukjent. Og Lammers var jo den fødte bispekandidat, altså han var jo den fødte leder for den norske kirke. Ja. Han som hadde vært stortingsmann i to perioder, leder for kirkekomiteen på Stortinget, vært med på så mye, og så kom den hellige ånd og ødela alt sammen. Var det bare Lammers og disse søstrene som var her, eller kom det andre folk? Nei, altså vi vet at familien til Ibsen var mye her. Ja. Og spesielt mor til Ibsen, og den ene søstra som heter Hedvig, ja, de var mye her på gården, og deltok også på disse møtene. Ja, for Ibsen-gården ligger jo ikke så langt unna. Nei, den ligger ikke langt unna, så nei, disse var tydeligvis omgangsvenner. Mm. Og det kan godt hende at det var det som skjedde her som også fikk lengselen fram i Hedvig og mora. Ibsen selv har jo ved en anledning sagt at Lammers er modellen når han skrev boka Brann. Ja, ja. Det har han visst nok sagt. Ja. Det er ikke en sånn kopi av Lammers, nei, på noen måte, men han hentet inspirasjon, ja, til boka drama, ja, i Lammers. Ja. Og det er jo så gripende, for her har vi altså graven til Hedvig, som var søster til Henrik Ibsen. Og hun ville bli begravd her ved siden av Lammers, sammen med sin mann her. Og hun var også en stor kraft i ja, denne vekkelsen, og også i dette med det frikirkelige. Ja. Du kan jo si Ibsen levde ut sine gaver i litteraturen og med sitt forfatterskap. Hedvig levde ut hele sitt liv, hele sitt følelsesregister, sine talenter i vekkelsen rundt Lammers. Hun og Ekstorm, søstrene og moren, var de bærende krefter i vekkelsen. Men hun står tydeligvis med han gjennom hele livet, siden at hun ønsket å bli begravet her, ved siden av Lammers. Men, nei, disse Ekstorm-søstrene var jo noe for seg selv. Ja. De var åndsfylt, de var fantastisk ivrige. Ja. Og ved en anledning så fortelles det at en gitt søndag, så kom de til kirken i fullt brudeutstyr. Og ved det så ville de vise at folk måtte være klar, for Jesus kunne hente sin brud når som helst, og det var viktig å være klar og beredt. Og det tok de liksom på seg en sånn synlig bekreftelse ved å kle seg i brudestas. Ja. Og vet, folk var jo lamslått, de kom inn, ja. Ja. De hadde jo ikke noen mann. Nei. Men de var gift med Kristus, ja. og det ble en veldig vekke for folk, vet du. Mm. Og dette ble det masse skriverier i aviser og greier og sånn. Det var vel de som sa imot om at det her var jo det var... Svermeri. Det var det ordet de brukte, konsekvent. Svermeri, svermeri, ekstravagante. Men historien forteller at de hadde virkelig opplevd noe. Ja. Mm. Vi ser her, fant de huset her noe etter disse herresøstrene? Det er faktisk fra de
Dette her er fra Ekstorm-søstrene. Har lagt på gården helt fra deres tid. Så hanske etui, på en måte. Ja, og her er det sånn portemonné, kan du nesten kalle det. Og så utvandret jo disse til Amerika etter hvert. Oh, ja. Og noen av de som var med i vekkelsen, en familie som heter Jamtvedt, ja. De kjøpte gården av Ekstorm-søstrene når de utvandret. Det fortelles at sønnen til han som kjøpte gården, han ble troende ved at han møtte en engel mens han jobbet ute på jordene her. Ja vel. Ja. Så hadde et sterkt møte med en engel. Jaha. Og da ble han med. Så det er det sterke åndelige vibrasjoner rundt her ute. Ja, ja. Nei, for Lammers, han hadde jo hele sin kirkelige historie å bære på. Og disse Ekstorm-søstrene, når de hadde samlingene her, så sa de mange ganger til han, ja, men Lammers, det står jo her. Og så visste de i Bibelen. Ja. Ja, men sånn er det jo ikke lenger nå. Ja, men hvorfor ikke det, sa de. Hvorfor kan vi ikke gjøre det som står i Bibelen? Nei, vi har jo hele den kirkelige tradisjonen imellom. Og de prøvde å få Lammers til å forstå at vi må tilbake til apostlenes tider for å finne sann kristenliv. Ja. Og der gjorde de en stor jobb, og de siterte skriften for dem. Ja, men se her da, Lammers, det står jo her. Ja. Så det er morsomt. Han skjønte at den tunge kirken hadde mye feil, og den åndelige åpenbaring, der lå mye av svaret for hvordan du nådde folk. Da. Hvordan gikk det med de i Amerika, vet noe om det? Nei, vi har jo brever fra de da. De sendte jo brever til de som kjøpte gården, Jamtvedt-familien. Ja. Og her står det jo god jul, og hvordan har dere det, og hvordan går det med vekkelsen, og alt dette her da. Så, men i Amerika fikk de jo ikke den motstanden for kirkelighet og for dåp og så videre. Nei, det var det mer naturlig. Der var det åpent, vet du. Ja. Der var det frihet. Og når du snakker om Hauge, så kom jo sønn til Hauge. Som sogneprest? Andreas Hauge, de plasserte helt bevisst biskopen. Ja. Plasserte helt bevisst sønte Hans Nilsen Hauge, Andreas Hauge, som sogneprest i Skien, for å roe situasjonen. Skravet på Andreas er jo her i Skien. Den også er her. Ja. Mye har skjedd i Skien. Ja, det er det. Merkelig. Det er helt fantastisk. Ja. Og en ting som også er spesielt, det er at Lammers var veldig glad i liturgien. Jaha. Og han lærte menigheten å elske liturgien. Men han ville ikke bruke den gamle salmeboka. Jaha. Så Lammers lagde sin egen salmebok med 80 sanger. Som var lovsanger og nyresanger og gamle sanger som han brukte. Og, så sangen var veldig viktig i Lammers kirke og menighet. Alene Gud i himmelrik, den brukte Lammers hver søndag som en liturgisk sang som lovprisning. Ja. Og det er jo interessant da, for han fikk jo lov til dette her under meget stor tvil. Oh, ja. Å gjøre dette med gudstjenesten og bruke disse nye sangene. Og det var stor tvil. Men det ligner jo litt på den reformen, gudstjenestereformen vi har hatt i kirken nå da. Ja. At det er flere som kjenner at det må med lovsangen, tilbedelse av Gud, det må ikke være for tungt. Ting i kirken blir ofte tunge, alvorlige, og Lammers løfta det opp til de store høyder, og sangen lød så folk som kom tilreisende hadde aldri hørt noe lignende. Nei. Og Lammers selv hadde vist en fantastisk stemme, som nesten bar over i kirkerommet. Det var ikke noen kor og sånt av den gang, kanskje? Nei, det var ikke det. Men i forordet til denne salmeboken gir Lammers oss et glimt av hans djervhet og av hans budskap. Der kan vi lese. Når sjelen har smakt de himmelske gode ting i Kristus, og duften fra evighetens blomsterbedd har stemnet den i møte, da tar den ei til takke med tøy blomster, om en vetet med litt åndelig eller kirkelig luktevann. Nei, han ga jo lekfolk en talestol gjennom å bygge det første bedehuset i Norge. Ja. Og det var jo ikke vanlig det. Det var jo presten som talte søndag etter søndag. Lammers bygde bedehus for at andre også skulle få komme til og tale. Ja. Så han var jo en talsmann etter hvert for de små. Han som var så stor, han som hadde så mye gaver, han ble en talsmann for de små. Og det kan du jo si falt jo ikke så veldig god jord i kirken.
I 1886 var det stor brann i Skien, men brannen stoppet i enden av Torgata hvor prestegården, som ses her, ligger. I hagen bygget Lammers i 1850 landets første bedehus for å gi legfolket en talerstol. I dag ligger det her et nytt og moderne bedehus. Lammers gikk sammen med haugianerne for å stifte Norges første forening for den indre misjonen. Den skulle virke for misjonen i Norge ved å spre bibler og oppbygge litteratur. Mange søkte til det nye bedehuset, også fra distriktet og andre byer. Og hva med misjon, altså ut av landet? Og... Ja, han var veldig ivrig på det. Ytremisjon også. Ytremisjon? Ja. De hadde, han var med på noe av det første ytremisjonsarbeidet i Norge? Ja, ja, visst var han det. De hadde sånne samlinger på bedehuset. Så nei, det er helt utrolig å tenke på hva han har bidratt med. Bedehuset ble også sentrum for ytremisjonsarbeidet. Også det samlet fulle hus, og her ble det gitt mer til misjon enn noe annet sted i landet. Lammers startet også en av landets første søndagsskoler, og han utga hele 4 salmebøker. Så også som sogneprest var Lammers en nyskaper. Så spredde denne vekkelsen seg utover hele Norge, spredte seg sånn ild i tørt grass. Og ikke bare Norge, men Sverige og Danmark, og videre utover Europa. Ja da, og Lammers var mye i Tromsø, for der også var det heftige saker. Ja, ja. Og han var jo her og der, og det spredte seg, og kirken var jo, biskopen var jo helt fortvilet. Hva skulle de gjøre med dette? Og de kalte den for, hva skal vi gjøre med dette Herrens stormvær, sa de. Ja, det så det var utrolig. Vekkelsen skapte problem. Ja, det skapte problem. Det var sånn en periode at vekkelsen var så kraftig, står det, ja, at de ga Lammers portforbud. Han fikk ikke lov å forlate byen. Hvem ga han portforbud? Biskopen. Biskopen, ja. Fikk ikke han var redd for vekkelse. Ja, det spredte seg overalt der Lammers kom. Men var ikke så det herlig da? Nei, det var jo veldig farlig da. Det var jo helt forferdelig. For de ville jo ha kirken sånn som den var. Ja. De ønsket ikke dette fokus på fornyelse, frelse, nådegaver, vekkelse og dette her. De ville ha kirken sånn som den var. Så det var jo, Lammers fikk brev fra biskopen, og der sa han at enten må du snu helt om, du kan ikke fortsette sånn som nå. Og da skrev Lammers sin avskedssøknad. Og søndagen etter at han hadde forlatt Skien kirke, så hadde han gudstjeneste her. Og tror jeg det var onsdagen etterpå, så gikk de på prestekontoret og skrev seg ut en rekke med mennesker og dannet den fri apostoliske kirke i Skien. Så her i den stua vi sitter nå er kanskje en av de absolutt første frikirker i Norge da? For ikke å si den først. Ja, det var her de kom fra. Det var jo det, motoren i den nye frikirken var jo disse Ekstormsøstrene og møtene her. Så var det jo her det begynte. Mm. Kan si billedlig talt da, den første frikirke i Norge begynte her på gården. At etter hvert ble stiftet frikirker over hele Norge, så Lammers på som en frukt av åndsutgytelse. Lammers bygde Norges første frikirkelokale for den frie apostoliske kristne menighet, som han kalte den, der hvor Skien kirke nå ligger. I dette lokalet bodde Hedvig, søster til Henrik Ibsen, også en tid. Lokalet ble siden overtatt av landets første misjonsforbund, menighet. Det var en helt kirkelig toppledelse i Mota, stå på Mota og sånn, så det er klart det gjør inntrykk, og det sliter deg ut. Det er en sånn motkraft om å bevare, vet du. Den motkraften har du i alle, den har du i gamle pinsemenigheter, ja, som har opplevd vekkelse. Den samme motkraften er der i forhold til det nye, ja, som Lammers opplevde i kirken, som hun har opplevd i alle tider. Det er ingen som sier velkommen til det nye. Altså, du er veldig opptatt av å bevare det gamle, og dermed så blir det sånn, og det ser ikke ut som det er lett å gjøre noe med. I forhold til det å gå ut og danne noe nytt, som Lammers da gjorde, og som på mange måter skapte
mange problemer, fordi at de ble jo ikke enige i seg mellom etter hvert, og de delte seg opp i det ene og det andre. Mm. Det ble en veldig vanskelig tid. Du hadde fra 49 og si til 55 da, som vekkelsen virkelig blomstret. Ja. Og så kom det vanskelige tider, fordi at det ble splittelse, og det ble uenighet, og noen mente det, og andre mente det. Og det er klart, Lammers ble sliten. Ja. Lammers måtte blitt, for han sto midt mellom barken og veien, og kjempet en hard kamp. Så han ble nok veldig sliten, og fikk aldri tilbake igjen den gløden og den åndsfylden som han hadde, skal vi si, de 6 årene i Skien kirke. Ekstorm-familien, de var jo med den første menighet, den kristelige apostoliske menighet i Skien. Så gikk de mer og mer over til hjemdøperne. Og her var det liksom Lammers, når han måtte slutte i kirken, så hadde han jo gudstjeneste her på gården. Tenk på det. Fortsatte med gudstjenester her. Og da ble det delt i 3 leire. Det var de som fortsatte i kirken. Det var de som gikk over i den første frikirke som nå er Misjonsforbundet i Skien. Og så var det de som ble gjendøpere og fortsatte i baptistene. Her i Skien så har mye sprunget ut som i norsk kirkehistorie. Ja, ja. Her er jo det første bedehus som Lammers bygde. Ja. Tegna bygde på prestetomta, alt jeg på å si, der han bodde. Jaha. Tok jo av den tomta og bygde det. Første bedehus i Norge var her, Lammers. Første frikirken var her, Lammers. Første indremisjon. Det er jo bedehuset da, første indremisjon. Her begynte de med gjendåpne i Børsesjø, gikk fra gården her. Ja. De gikk i prosesjon, helt oppe fra her, og ned til Børsesjø og døpte seg. Og det var ikke Lammers helt fortrolig med. Men han var inne på dette med troendes dåp. Ja, det var han. At du kunne døpe deg som voksen når du kom til troen. Ja, det var han. Men hvis du var døpt som barn, så var han ikke noe begrenset for at du ble døpt. Nei, det var jo de fleste, vet du, så det var ikke så lett. Nei, nei. men noen av de da gikk lenger enn Lammers og gjendøpte seg også. Og den første misjonsmenigheten var jo også her i Skien. Ja, så det er helt utrolig hvor mye som startet her, og mye som startet her med Lammers. Ja. Jeg har lest meg opp på Lammers de siste ukene, og jeg tror ikke det er noen som har betydd mer for norsk kirkeliv enn Hauge og Lammers. De er i en særstilling, og for hele Frikirke-Norge så startet jo Lammers den bevegelsen. Kirken ville ikke ha han. Frikirke-Norge ble etablert og eksploderte jo. Ja, det er eksploderte. Og vi har en rett over her, så har vi Skiens misjonskirke. Ja, det er den første. Aller første. Bare noen meter fra hans grav. Ja. Det går en direkte linje fra den menighet som Lammer stiftet til det norske misjonsforbund. Flere dagens misjonsforbundmenigheter har hatt sin begynnelse i Lammers menigheter, som vokste opp rundt om i landet. Det samme kan vi si om baptistenes fremvekst i Norge, som også var en frukt av den frikirkebevegelse som Lammers startet. Baptistenes første predikant i Norge kom til Skien, og der tok han kontakt med Lammers menighet. Fredrik Rymker hette han, og han til og med prekte i den menigheten når Lammers var ute på reiser. I 1858 hadde han landets første troende dåp i Skienselva ved Tollnes, og der ble også Norges første baptistmenighet startet i 1860 og fikk sitt hovedsete i Skien. Denne enorme kraften og utgytelsen av ånden som skjedde disse 6 årene i Skien i den gamle kirken, det kom aldri tilbake. Nei, for når han gikk ut og dannet en frikirke, så ble det sånn som det ofte blir. Det ble lærestrid, og det ble for og imot forskjellige lærepunkter. Og det ble etter hvert slitsomt for den gode Lammers, kan jeg tenke meg. Mange av disse gjendøperne og disse som var med i vekkelsen, de var ikke så systematiske, vet du. De levde ut og liksom ikke ta så mye hensyn. Og de sleit også. Så ikke bare biskopen sleit ut Lammers og kirkelige myndigheter.
men også mange av disse gjendøpene med all sin frihet og glede, og vi også sleit ut Lammers. Prøvde å liksom få orden på dette her da. Det klarte den ikke. Men det ble jo en knappskytning av det. Ja, voldsomme konsekvenser. Ja. Baptistkirker vokste jo opp over hele Norge. Misjonsmenigheter. Misjonsmenigheter, bedehus, over hele landet. Indremisjon. Indremisjon, bedehus, over hele landet vokste dette fram. Menigheten ble stiftet med 38 medlemmer, men fikk ikke så stor oppslutning som Lammers håpet. Og flere av de etter hvert 200 medlemmene kom med i andre frimenigheter som vokste fram. Lammers, som nå ikke lenger var statsansatt, hadde også økonomiske bekymringer. Og noen kirkehistorikere mener at i tillegg til de stridigheter, skuffelser og motganger som tynget han, så ble han nesten sultet tilbake inn i den kirkelige folden i 1860. Han fikk sin pensjon, men noe prestlig tjeneste av betydning fikk han ikke. Menigheten som Lammers dannet, de kalte sammen noen fra hver av disse nye menighetene til å komme til en konferanse i Skien i 1863, tror jeg det var. Og de kalte seg Fellesforening for Fri Misjon i Norge. Men bak det hele altså lå det et ønske om å få menigheter frikirkelige med et vekkelsesliv slik som Lammers hadde sett det i flere europeiske land, aller mest i Frankrike. I sine siste leveår bodde Lammers ofte utenfor Norge. Hans nære medarbeider under tiden i Skien, Hedvig, søster av Henrik Ibsen, forteller at i Tyskland og i København besøkte Lammers Ibsen, og at det oppsto et nært vennskapsforhold mellom dem. I de siste år var han mest engasjert med å dyrke sine kunstneriske interesser, og noen av hans malerier finnes på Brekkemuseet i Skien, som også hadde et eget Lammers rom, som ble nedlagt, dessverre, for noen år siden. Han vendte tilbake til Skien, og fikk sin grav her i 1878. Og samtidig så kom han jo tilbake til kirken. Ja. Og dermed så, de som da startet den første menighet og hele frikirken Norge, de følte seg jo også litt sviktet av Lammers da. Han har liksom blitt en som var noe for alle, men ikke alt for noen få. Han kunne blitt biskop i den norske kirke. Han kunne blitt som en frikirkehøvding. Ja, men han ble liksom ikke noe av delene, men allikevel så ble han en revolusjonerende kraft i norsk kirkehistorie. Men i alle fall, så det som er interessant da, det er jo at kirken i ettertid har jo gitt Lammers oppreisning. Og var det ikke biskop Støylen i sin kirkehistorie som sier at vi skjønte ikke at Lammers var Guds sendebud til oss. Og at det Lammers sto for, det har på mange måter blitt sånn. Fordi ting han reagerte kraftigst på, absolusjon, og alle skulle få syndstilgivelse, og de kom i store rekker, og han skulle bare løfte hendene og tilgi syndene. Ja. Og Lammers klarte ikke det. Han sa, jeg vet jo ikke hva som er hjertene der, så jeg må jo snakke med dem. De må jo ha en sann omvendelse. Og alle de tingene som Lammers da sto for, det har jo kirken forandret på. Mm. Så han var jo veldig før sin tid, og var svært fylt av den hellige ånden i en periode på, for å si 5 år da han sto på det kraftigste. Ja. Hvorfor ikke Skien har gitt han, det er helt, hvorfor ikke Frikirke Norge har gjort det, bedehusbevegelsen, det er jo forståelig, men jeg tenker det var kanskje sånn han ville ha det. Vi får tro at der hjemme så har han har han fått en hedersplass fra det som Gud har brukt han til her nede. Men tenk at pinseutgytelsen skjedde også her i Skien 50 år før Azusa Strid. Tenk. Det er litt å tenke på. Det er det. Og det burde kirkehistorien ta av notan. Og en lekpredikant sa det sånn, at et slikt vittne kommer aldri Norge mer til å oppleve. Vi får vel bare lyse fred over Gustav Adolf Lammers minne. Og så får vi tro at noe av det han brakte kunne fremdeles bære frukt i vårt kjære land. Tusen takk til deg at du ville komme her og være bare hyggelig, bare hyggelig. Og vise oss rundt og også fortelle litt om Gustav Lammers liv og virke.